Hei, velkommen til webinar. I kveld så skal dere få høre om situasjonen for aktivister i Russland. Vi har vært så heldige å få besøk av Vitalij Savetnik fra Russland, som er en russisk miljøaktivist og menneskerettighetsforkjemper. Men først så skal Kjersti fra Naturvernforbundet prate litt om loven mot fremmede agenter og stadig økende press mot aktivister. Vær så god, Kjersti. Takk. Dere vet jo at miljøvernere trenger demokrati og menneskerettigheter. I hvert fall så trenger vi ytringsfrihet og forsamlingsfrihet. Men så er det sånn at disse frihetene er sterkt begrenset i Russland. Enkelt sagt er det fordi russiske myndigheter er redde for kritikk, som alle autoritære stater er det. Jeg heter altså Kjersti Album, og jeg jobber i Naturvernforbundets internasjonale avdeling. Vi samarbeider med russiske miljøvernere om flere saker, sånn som naturvern, naturglede, søppelhåndtering og opprydding av atomavfall. Jeg begynte å jobbe med Naturvernforbundets Russlandsprosjekter i 2004. Siden da har situasjonen for miljøvernorganisasjonene blitt stadig verre. Denne rapporten som dere ser forsiden på her i presentasjonen, har jeg skrevet sammen med Vitalij Savetnik, som skal snakke etterpå, og presentasjonen min er i ganske stor grad en slags presentasjon av rapporten. Vi ser. Bare prøve å komme videre til neste slide her. Oi, sånn. Det kommer veldig langt. Der. Først har jeg lyst til å si, det er jo sånn at det er vi som jobber med miljøvern i Norge, har veldig mye kritisk å si om norske myndigheter. Det er viktig for meg. Jeg har ikke lyst til at vi skal liksom tegne et bilde av snille Norge og slemme Russland. Det er ikke sånn i det hele tatt. Men det er viktig å være klar over en helt sentral forskjell for miljøvernere og andre som vil få til endring, da. Det er jo sånn at Naturvernforbundet og andre norske organisasjoner regnes som legitime aktører, både av myndighetene og av folk flest. Jeg tror nok at mange av myndighetene synes at vi er irriterende. Mange politikere er sånn, åh, der er de igjen. Når de liksom prøver å gjøre ting, så skal Naturvernforbundet blande seg inn. Og alt for ofte så hører de ikke på oss. Det tas jo ikke nok hensyn til naturen. Men de anerkjenner den rollen vi har i samfunnet. Vi får lov å demonstrere, vi får lov å si våre meninger offentlig. Vi blir til og med invitert inn til å si våre meninger. Det er liksom, vi er en del av systemet da. Og sånn er det dessverre ikke i Russland. Det er jo flere grunner til det. Jeg nevnte dette med at autoritære stater liker ikke kritikk. Men det er også sånn at det er ikke tradisjon for frivillige organisasjoner i Russland. Det har ikke vært mulig å bygge opp medlemsorganisasjoner med egne inntekter, sånn som vi har i Norge. De organisasjonene som oppsto på 1990-tallet, da Sovjetunionen ble oppløst, de hadde prosjektfinansiering fra utlandet. Da var det jo ikke noen penger i Russland. Og det har liksom fortsatt. Og nå er det sånn at det lille som er av nasjonal finansiering, det har liksom gått til regimetro organisasjoner. Noe lokal finansiering som type våre partnere kan ha, men ellers lite. Og så er det også en utbredt oppfatning at Russland har fiender i utlandet. Og da er det jo lettere for russiske myndigheter å komme med det narrativet sitt om at miljøvernorganisasjonene styres fra utlandet, arbeider for de andres interesser, ikke våre interesser. Så er det sånn at når vi snakker om begrensninger for russisk sivilsamfunn, så er det jo særlig den der loven om fremmede agenter som trekkes fra. Kort fortalt så er det sånn, loven sier at hvis du mottar penger fra utlandet og jobber med politikk, må du registrere deg som fremmed agent. Å jobbe med politikk, det er liksom alt. Det går ikke an å drive en miljøvernorganisasjon uten å komme inn i det de mener er jobbe med politikk, ikke sant? Dette handler ikke om partipolitikk, det handler om at du vil gjøre noe for miljøet, ikke sant? Kreve noe der. Det høres ut når du er en fremmed agent, det høres ut som du er en spion eller en forræder. Loven ble vedtatt i 2012, men miljøvernorganisasjonene ville ikke registrere seg. De mente at de ikke var agenter for fremmede land, de mente at de var miljøagenter.
og jobbet for naturen og felles livsgrunnlag. Så som dere ser av dette kakediagrammet, så var det egentlig sånn at den klart største andelen av de miljøvernorganisasjonene som ble registrert som utenlandske agenter, de ble registrert i 2015. Og det var fordi at det gikk alt for sent med liksom det å få disse organisasjonene inn i dette registret, sånn at man gjorde en endring sånn at Justisdepartementet kunne ta dem inn der, enten de ville eller ikke, og uten noe som helst slags rett. Og så ser man jo etter hvert, så blir det veldig få nye miljøvernorganisasjoner i dette registret. I 2018, ingen ny miljøvernorganisasjon, en eneste i 2019. Stort sett så er alle de organisasjonene som er fremmede agenter, de er stengt. Det går ikke an å drive med et sånn stempel. Det blir selvfølgelig enda vanskeligere å få folk med seg. Ja, så til 2019. Jeg har to poenger om 2019. Det første er egentlig noe som er veldig bra. Vi ser et økt engasjement for miljøvern. Vi ser flere som aksjonerer, flere som ytrer seg om dette. Søppel er den store saken, men vi har også sett mye engasjement og protester på klima, kull, atomavfall. I rapporten vår så beskriver vi det som vi kan kalle en politisering av miljøvernsaker. Det kan dere jo lese mer om, men jeg skal bare veldig kort ta to eksempler. Dette bildet her er fra Arkhangelsk, folk som protesterer mot å få søppel fra Moskva til Skis i Arkhangelsk. Det begynte, og er jo fortsatt for så vidt, en protest mot en søppelfylling, men veldig raskt gikk det over til kritikk mot guvernøren i Arkhangelsk, som håndterte denne situasjonen veldig dårlig. Folk syntes ikke det var greit at Arkhangelsk skulle være dumpingplass for søppel fra Moskva, og de begynte å kreve at myndighetene faktisk skulle gjøre noe med det. Og så fra klimasaken, Fridays for Future, som dere kanskje har hørt om, det som begynte som unges klimastreik, og på en måte var en sånn, nå må alle gjøre noe med klima, ikke sant? Det høres jo ut som en sånn snill greie egentlig, som i hvert fall i Norge er sånn, alle er enige, men ingen gjør noe. Det ble veldig fort egentlig en kamp, krav om å få lov til å protestere. Let Russia strike for climate ble jo raskt en av de viktigste slagordene. Og aksjonistene har jobbet med det å klare å få demonstrert, selv om det var liksom forbud. De prøvde å demonstrere en og en. Flere ble med etter hvert. Det liksom bygde seg opp både som en klimastreik, men også som liksom, krav om å få lov å høres da. Så det er litt sånn, veldig forenklet selvfølgelig, at folk ser miljøproblemer, og så opplever de at myndighetene ikke ordner opp i det hele tatt. Flere steder er det et ekstra poeng at problemene er påført dem utenfra, fra Moskva. Og folk opplever at når de prøver å si fra, så blir de ikke hørt. Det er liksom ikke, mange opplever at det ikke er noen muligheter for å nå fram, og da blir de sinte. Da blir det flere som vil aksjonere og kreve endringer, og myndighetene må da, eller ser seg nødt til å stramme grepet ytterligere. Og samtidig så ser vi fortsatt innstramminger. I 2019 kom en ny lov om individuelle fremmede agenter. Ikke sant? Foreløpig så har vi jo disse organisasjonene som er fremmede agenter. Men vi har sett en trend over tid at det har vært mer press mot de individuelle aktivistene. Det er beskrevet både i denne rapporten og i fjorårets rapport. Og denne loven om individuelle fremmede agenter, som vanlig er den lovteksten veldig vag. Det er meningen, ikke sant? Det skal skape usikkerhet og selvsensur, og den skal kunne brukes der det trengs. Men det er sånn at du sannsynligvis vil kunne bli straffet dersom du deler informasjon om miljøsituasjonen der du bor, og samtidig for eksempel har fått reisedekning for å delta på et seminar med utlendinger. Så helt klart så ser vi tydelig en innskrenking av ytringsfriheten. Og så ser vi også innskrenkinger i retten til å demonstrere. Våre russiske partnere melder fra om at det er stadig vanskeligere å få tillatelser til demonstrasjoner og markeringer. De får avslag, det er forsinkelser eller ikke svar. Hvis de får tillatelse, så er det en annen dag eller langt unna. Og det er jo ikke så veldig mye vits hvis du skal ha liksom Fridays for Future-markering, eller vil stå foran rådhuset eller noe annet sånt, så det å bare stå i en sidegate på en lørdag er liksom ikke like stas.
og de som likevel demonstrerer, de risikerer store bøter. I flere demonstrasjoner så har vi også sett ødeleggelser og vold. Det kan være anleggsarbeidere, sikkerhetsfolk eller politi mot demonstranter. Her er det ofte veldig vanskelig å vite hva som har skjedd, hvem begynte og hvem er egentlig liksom skurken her, men det er et faktum at det forekommer oftere enn man skulle tro. Og vi skriver også litt om det i rapporten. Så har vi jo selvfølgelig lurt på i Naturvernforbundet om vi burde avslutte samarbeidet med de russiske miljøvernerne. Det var jo sånn at det var pengene fra Norge og samarbeidet med oss som ble brukt til å stemple våre partnere som fremmede agenter. Naturvernforbundet og våre felles prosjekter er nevnt både i rettsdokumenter, i kritiske artikler, i anonyme telefoner. Så det er jo, ja, du kan si, det var jo selvfølgelig fremmede agentlovene som gjorde at disse organisasjonene ble stengt, også Naturvernforbundets partnere. Men vi har jo på en måte vært med på å sette med denne vanskelige situasjonen. Så er det sånn at når det er stengt, så er det likevel positivt at mange av disse organisasjonene har gjenoppstått som folkelige bevegelser, ofte uregistrerte organisasjoner. De kan stort sett uttrykke seg relativt fritt, foreløpig. Men så er det problematisk at de da ikke kan ha budsjett. For da blir det veldig vanskelig å jobbe systematisk og faglig. Men det er fortsatt stor interesse for å samarbeide med oss. Vi fortsetter folk-til-folk-samarbeidet. Vi gir teknisk og faglig bistand så langt vi kan. Uten at vi kan gi økonomisk støtte til de folkelige organisasjonene. Og så klart er det jo sånn at det ville blitt mer miljøvern uten disse menneskerettighetsbruddene fra myndighetene. Men vi har klart å fortsette prosjektene våre, og vi får til ganske gode resultater. Og i tillegg så vil Naturvernforbundet bidra til å øke oppmerksomheten om situasjonen i Russland. Vi minner stadig norske myndigheter på at de må si fra til russiske myndigheter at det ikke er greit å behandle sivilsamfunnsorganisasjoner og enkeltpersoner så dårlig som det de gjør. Og så skulle vi gjerne gjort enda mer for å vise fram mer av det gode arbeidet som partnerne våre gjør. Det skal Olav snakke om litt etter hvert. Det vi taler. Så har jeg bare lyst til å si at alle rapportene våre er tilgjengelige på nettsidene våre. Dere ser adressen her. Jeg håper dere har lyst til å lese den siste rapporten i hvert fall. Kanskje ta en titt på noen av de gamle. Takk for meg, og nå er det Vitali Sirvetnik som skal snakke. Vær så god, Vitali. Thank you. Hello, everyone. I'm happy to be here and present our work, and thank you for your interest and attention to what we're doing. So I will try to highlight two cases of two struggles that we can call as success stories, and you can read about them in the report, but it's also, we can say it's a bittersweet victory, because people who participated, who fought for this victory, had consequences for their struggles, and some of them are facing some persecutions until now. So the first case I will start, and it's the next slide. It will be the story of Shiyas. Shiyas, place in Arkhangelsk region up north, close to the border with Komi Republic, and that place was chosen to build a landfill for Moscow waste and waste from Moscow region. So this kind of idea to replace problem of megapolis to remote corner of
Russian pristine nature. So that started in the summer of 2018, and people realized that something is being constructed in close to their homes, and they started to protest, and that resulted in the protest camp, like around the clock protest camp in the end of 2018, and then they created several camps around the site. They wanted to monitor the illegal construction because it was illegal, even with the kind of a weak environmental Russian legislation. So they monitored the construction and reported about all the violations, and then that resulted to multiple demonstrations in Arkhangelsk and in Arkhangelsk region, and people also inspired other activists support them in most of the regions of Russia, and they initiated all Russian demonstrations against waste policy. And that's also an important case because in Russia we have quite a lot of similar cases when some waste from Moscow or St. Petersburg was plans to move this waste to different other regions, and people protesting in many regions. So people were protesting many. It's the next one. I started from the wrong one. Sorry. So people were protesting in many places and many times, and as a result of this protest, as you will see maybe if you will read more in the report, the legislation for protest is also pretty. Pretty restricted, and it's not so easy to protest. So people who decided to protest anyway, many of them were fined with pretty big fines. And in Arkhangelsk region, after one of the biggest demonstrations in April 2019, 128 people were fined, and that resulted in total in 324,000 Norwegian kroner, and also during one of the conflicts at the protest camps with the private security guards, they had some clashes, and that resulted to the criminal prosecution of five defenders of Shias, and that criminal charges. The trials ongoing that was paused for the corona time, but five people from the defenders of Shias are still under trial or criminal trial, and even that protest was so huge that resulted to the change of the governors of Arkhangelsk region and Komi Republic. And new governors already declared that there will be not this project in this place. And we can consider, I mean, some can consider this as a victory, and it's pretty much a victory, but the local activists saying that until the last construction will be removed from the site, and until the last defender of Shias will be free from charges and persecution, they won't declare the victory. So that's the one thing that reminding us that the environmental struggles, it's an ongoing struggle. And another one that I would like to say, that's a previous slide. Alet, thank you. It's demonstrations in Yekaterinburg. It's a Ural region of Russia, Yekaterinburg region in Ural part of Russia. And it's a story when people realized that also in last year, people realized that on the place of their favorite parks in the city center, another cathedral is going to be built. And
people didn't like the idea because they had many churches and cathedrals in the city already, but just a few parks. So they started to protest, and that protest was also several thousands of people gathered to protest there, and that resulted into also clashes, and people removed, as you can see on the picture, they removed the fence that also was illegal at that moment, and that resulted in clashes with the security guards and with the police, and it was several days, every day from morning to the evening protests, and so after that, even Putin intervened into the situation and said that people should be asked. And later in the autumn of last year, the city administration conducted a survey where the for another alternative place for the church, so they saved the park. But as a result of this protest, a lot of people were arrested, and we counted that 39 people were detained as a result of this protest for from 1 to 15 days of arrests, and 59 people were also fined, and in total that resulted in 84,000 Norwegian kroners. We kindly recalculated all the fines in our report in Norwegian kroner, so you can, it's easier for you to read. And another thing, it's even we can say that the victory over that park happened last year, but this year in the April, one defender of the park was the criminal charges were dropped against him, but he was fined for this is in Russian rubles, 150,000 rubles, but so that was another huge fine instead of criminal charges for the activists that happened this year. Even the so-called victory happened last year, and but that also that story also still isn't finished. And another activist that was involved in clashes with so-called journalist, but we consider him as a provocateur, because also we wrote about this journalist Maxim Romyantsev in our previous reports. He was following our colleagues, anti-nuclear colleagues, and reporting and on them to the police, and reported to the persecutor in order to label our colleagues foreign agents. So this same journalist from were in that place, and he started the charges against one of the activists in that struggle in the park, and this actually today was another hearing of that case, and this activist faces up to 3 years of imprisonment because of that conflict in that protest and that moment. So this is basically it. It's just two stories. You can find more stories in the report. So this is both kind of scary in the situation and the condition that activists are working in, but also promising that means that even with the such harsh conditions, you can do things, you can defend your environment, your land, and it's why support and your attention and spread the information and everything is super important. And again, thank you for watching and reading the report. Yes. Tusen takk. Tusen takk for thank you for a very both frightening and also very interesting and somewhat uplifting presentation at times, at least. For my own part, I've been following Shias closely, and it's really, really positive that at least something I wasn't really hopeful to begin with, and then that there was actually a positive turn of events is very good. Som dere
og har fått høre, så er det jo en ganske skremmende utvikling, men også veldig mye bra man kan få til, både som organisasjoner og som personer som engasjerer seg aktivt i disse sakene. Og i den forbindelse så vil vi veldig gjerne få mobilisert frivillige også i Norge til å jobbe med Russlandsarbeidet til Naturvernforbundet, og få på plass en ressursgruppe av frivillige der jeg selv blant annet skal være med. Så det arbeidet som dere har fått høre om nå er en smakebit på alt det arbeidet som gjøres. Og det er mange måter frivillige kan bidra her, og jeg tenker det i hovedsak er todelt. Det første er at vi kan få et tettere folk-til-folk-samarbeid, der frivillige og aktive på begge sider av grensen kan bli bedre kjent og hente inspirasjon og kunnskap fra hverandre. Og det er også gode muligheter for å støtte hverandres arbeid på begge sider av grensen. Og det andre jeg tenker vi kan bli bedre på, er å drive et aktivt informasjonsarbeid gjennom foredrag og arrangementer som det her. Her vet vi jo at dette organisasjonen vår, Naturungdom, har masse erfaring fra dette og får det til veldig bra. Og det tenker jeg også at Naturvernforbundet burde klare. Så jeg håper du som ser på, hvor enn du ser på, er interessert og gir opp på å bli med. Og hvis du kunne tenke deg det, så har vi en e-postadresse som du kan sende en e-post til. Og så tar vi kontakt. Det er da iavd, for internasjonal avdeling, @naturvernforbundet.no. Så jeg håper du har lyst til å bli med. Ja. Takk for oss.